Jeg spiller Johanne. Hun 30 år, single, sykepleier. Relativt normal dame, vil jeg si. Charmerende, fordi at hun litt klønete. Ja. Du vet sånne personer som på en måte har en sånn kjempestor aura eller et eller annet, så de tiltrekker seg rare ting og rare folk og kommer opp i masse rare situasjoner. Vil du ha et eple? Nei, takk. To epler. Rare situasjoner. Ja, sånn person Johanne. Ja. Og jeg liker henne veldig godt. Nei, men jeg og Johanne veldig like på en måte, på det at vi litt sånn klønete, og vi kommer opp i masse rare situasjoner og møter mye rare mennesker og sånn. Fordi vi åpne, snille mennesker, lyttende og like folk, liksom. Jeg gir ikke å bruke tid på det her. Jeg orker faen ikke mer. Den scenen med Nader. Ja. Jeg og Nader fikk jo improvisere litt, vet du, så at jeg skulle rømme fra den daten, og du skulle redde meg. Ja. Og det litt sånn... Det var det eneste kø jeg fikk. Du skal bare redde henne. Har du gått? Nei, han står der enda. Går det bra, eller? Jeg har nødt til å bli kastet ut 2 år fra escape room. Ja. Nei, jeg tror ikke du skal... Jeg følte du deg lik, Thomas. Ikke egentlig. Jeg får liksom alltid den her good guy... karaktertypen å spille når jeg blir castet, og jeg har vært sånn, ja, jeg jo ikke egentlig så good. Er du det? Shit, er du en bad guy? Jeg bare, nei, jeg ikke bad, det jeg ikke, men jeg jo et, jeg vet ikke, Thomas. Dere ferdig. Hva var det der? Altså, jeg forstår ikke. Jeg har vært på så mange dates. Og disse gutta, de snakker jo ikke med meg. De lytter jo ingenting. Og jeg har masse å komme med. Masse på hjertet å si og meninger og alt også. Men det er tydeligvis helt uinteressant. Og jeg skjønner ikke hvorfor de gitter å date meg i det hele tatt. Hvis de ikke er interessert i meg, liksom. Altså, det er jo veldig beundringsverdig med folk som går fuckings all in, da. For det de ønsker å gjøre og prøve på, liksom. Det er en ting man kan huske Johanne for, selv om jeg synes hun en smule desperat, på en måte. Så kan ingen ta henne på at hun ikke prøvde så hardt hun kunne, og prøvde alt, og var åpen, og bare la seg selv ut der, eller hva man sier. Ja, det gøy da. Enten så går det bra, eller så er det en god historie, liksom. En sånn innstilling kan man ha til livet, og da blir det mye moro. Ja. Det blir det.